Sånn. Hei, farmor. Begynn da, Torbjørn. Hei, farmor. Hva må du fortelle hva du har gjort med håret ditt, Freya? Jeg har klippet håret mitt, farmor. Du da, Torbjørn, har du klippet håret ditt? Nei. Nei. Hva du har klippet da? Ingenting. Har du klippet ørene dine? Nei. Og Torbjørn har klippet ingenting, farmor. Skal vi synge en sang til farmor? Ja, men hva? Bæ, lille lam. Ok, farmor. Nå skal vi synge deg. Bæ, lille lam. Bæ, lille lam. Har du noe Pappa, kan du titte meg under sengen min? Ja, kjære barn. Jeg har kroppen full. Søndagsklær til far. Og søndagsklær til mor. Og 2 små strapper til bitte lille bror. Bror. Takk, Freya. Det var kjempefint. Ok, skal vi dytte Torbjørn på plass? Legg den da, Torbjørn. Torbjørn, skal du si natt til farmor? God natt. God natt, farmor. Ok, ha det. Ha det, farmor. Jeg er glad i deg.